Our person number 5 is a famous Norwegian actress. She works at the National Theatre in Oslo, but she has been acting all over Norway. In 2008, she won the prestigious Hedda Prize. We are proud to present you, Kjersti Botn Sandal. Hei, Trio No Treble. Jeg vil gjerne ønske god jul til alle sammen. Og så vil jeg ønske meg en nydelig julelåt som heter I'm Dreaming of a White Christmas. Helt siden jeg var barn, så har jeg som vestlending drømt om en hvit jul. Kanskje får vi det i år. Vi får håpe. God jul!